Ok, da starter vi. En liten ting som vi tenkte på var faktisk det her. Om dere går inn på YouTube-sida, så kan dere gjerne trykke på subscribe eller abonner. Fordi at vi kommer til å legge ut en del videoer, og den første videoen kommer til å komme ut i kveld selvfølgelig, når jeg legger ut den her. Og da får dere beskjed om at nå har det kommet en ny forelesningsvideo, så siden dette er et splitter nytt rom, og som ble opprettet bare for noen dager siden, for dette her er et pilotprosjekt, så vi starter med noe, og som sagt skal vi håpe at dette blir både stort og viktig for Høgskolen i Molde, så har vi bare 13 abonnementer, abonnenter etter hvert per i dag, men det blir mer etter hvert. Så subscribe på den der, så får dere beskjed. Ok, da fortsetter vi på side 23 i kompendiet. Før vi gjør det, før vi fortsetter der, så vil jeg bare vise en 4-minutters video som viser hvordan vi kan presentere tall og hvordan vi kan visualisere tall. La oss anta at vi ser på hele befolkningen og at vi ser på hele verdens befolkning og vi ser på dem over 200 år. Hele verdens befolkning. Video, vi skal se den ganske snart. Hele verdens befolkning. Og vi ser det over en periode på 200 år, altså fra i dag og 200 år tilbake i tid, for det har vi jo data på. Og jeg tror, hvis du husker rett, så er det ca. 200 000 datapunkter. Og de datapunktene, de ligger på en CD, eller vi har det på datamaskinen, og vi skal prøve å forstå dem. Å ha bare en haug med tall foran oss, det sier oss ikke så veldig mye, men la oss prøve å visualisere dem. Og det som plottes her, hvis du husker det her rett, det er, skal vi se nå, bare slik at jeg er sikker, det var, jeg tror det var inntekt. Inntekt her, altså gjennomsnittinntekt da, som funksjon av levetid, altså alder. Altså, er det en sammenheng mellom inntekten til folk og hvor lenge folk lever? Og jeg skal vise deg nå en video som plotter dette her og visualiserer dette her. Og starter, tror jeg, i 1810. Og frem til 2010. Så vi skal visualisere dette her for hele verden, og vise hvordan vi kan bruke statistikk til å forstå hvordan verden, hvordan vi kan presentere og visualisere data. Og i den sammenheng så går vi inn på Himolde X, vi går inn på kursmateriell, og da kommer vi hit inn, og her har jeg laget bare noen linker, og den skal jeg fylle ut etter hvert. Og hvis vi går på det første her, jeg lurer på om det er intro. Ja. Hvis dere så det, jeg går her. Altså her har vi dokumenter, og da vet dere hva som ligger der. Men her på video, så har jeg laget noen ekstra linker. Og jeg kommer til å fylle ut med ekstra linker der, etter hvert som vi kurset går fremover. Og på intro, så ligger det to linker. Det blir litt mye her, kanskje, så den ikke takler browseren. Så ligger det to linker. Det ene er en 4-minutter, og den skal vi se nå. Men det er bare 4 minutter ut av en BBC-dokumentar som varer i 1 time. Så jeg oppfordrer dere til å, vi skal se den 4 minutter nå, men jeg oppfordrer dere i kveld til å se hele timen. Det er verdt det, og det er en god intro til det kurset vi skal fortsette med utover våren. Yeah.
Visualization is right at the heart of my own work too. I teach global health. And I know having the data is not enough. I have to show it in ways people both enjoy and understand. Now, I'm going to try something I've never done before. Animating the data in real space with a bit of technical assistance from the crew. So, here we go. First, an axis for health. Life expectancy from 25 years to 75 years. And down here, an axis for wealth. Income per person. $400, $4,000, and $40,000. So, down here is poor and sick. And up here is rich and healthy. Now, I'm going to show you the world 200 years ago in 1810. Here come all the countries. Europe brown, Asia red, Middle East green, Africa south of Sahara blue, and the Americas yellow. And the size of the country bubble showed the size of the population. And in 1810, it was pretty crowded down there, wasn't it? All countries were sick and poor. Life expectancy were below 40 in all countries. And only the UK and the Netherlands were slightly better off, but not much. And now, why start the world? The Industrial Revolution makes countries in Europe and elsewhere move away from the rest. But the colonized countries in Asia and Africa, they are stuck down there. And eventually, the Western countries get healthier and healthier. And now, we slow down to show the impact of the First World War and the Spanish flu epidemic. What a catastrophe! And now I speed up through the 1920s and the 1930s. And in spite of the Great Depression, Western countries forge on towards greater wealth and health. Japan and some others try to follow, but most countries stay down here. Now, after the tragedies of the Second World War, we stop a bit to look at the world in 1948. 1948 was a great year. The war was over, Sweden topped the medal table at the Winter Olympics, and I was born. But the differences between the countries of the world was wider than ever. United States was in the front, Japan was catching up, Brazil was way behind, Iran was getting a little richer from oil, but still had short lives. And the Asian giants, China, India, Pakistan, Bangladesh, and Indonesia, they were still poor and sick down here. But look what is about to happen. Here we go again. In my lifetime, former colonies gained independence, and then finally they started to get healthier and healthier and healthier. And in the 1970s, then countries in Asia and Latin America started to catch up with the Western countries. They became the emerging economies. Some in Africa follows. Some Africans were stuck in civil war and others hit by HIV. And now we can see the world today in the most up-to-date statistics. Most people today live in the middle, but there are huge differences at the same time between the best of countries and the worst of countries. And there are also huge inequalities within countries. These bubbles show country averages, but I can split them. Take China, I can split it into provinces. There goes Shanghai. It has the same wealth and health as Italy today. And there is the poor inland province Guangzhou. It is like Pakistan. And if I split it further, the rural parts are like Ghana in Africa. And yet, despite the enormous disparities today, we have seen 200 years of remarkable progress. That huge historical gap between the West and the rest is now closing. We have become an entirely new converging world. And I see a clear trend into the future. With aid, trade, green technology and peace, it's fully possible that everyone can make it to the healthy, wealthy corner. Well, what you just seen in the last few minutes is a story of 200 countries shown over 200 years and beyond. It involves plotting of 120,000 numbers. Pretty neat, huh? Det där är som sagt en dokumentär på från BBC som
det här är bara ett utdrag från, så se gärna hela dokumentären. Den är ganska god. Han heter Hans Rösling och är svensk, han karln som vi såg där. Och han driver oss som är han är väldigt upptagen av hälsa då och väldigt mycket statistik i den sammanhang. Och det här ger oss på en måte en naturlig avslutning på introduktionskapitlet i det kurset här. För levetid, det vi snackar om här, är egentligen förväntad levetid. Och då måste vi ha begrepp om vad vi menar med förväntning och det ska vi lära i det kurset här. Och det här är också intäkt, av vad slags intäkt? Jo, det är genomsnittsintäkt. Och då måste vi ha begrepp om vad genomsnitt är för något och det ska vi också lära, själv om ni kanske har en viss intuition från för om vad det är för något. Så lite om det här med tolkning. Om du var i det området här, alltså i det hörnet här, vad är det som karakteriserar befolkningen och den delen av världens befolkning som befinner sig i detta hörne? Riktigt, de har lavere levetid och de har så de är på en måte det vi också kan se då i förhållande till tolkning att de är sjuk och känner lite. Alltså fattig och sjuk. Ofta är en sammanhang på det här faktiskt. Och det ska vi lära om. Kanske sjuk och fattig. Men i det andra hörnet. Och så visst vi här uppe hvordan ska vi tolka detta hjørne? Ja, frisk och rik rett og slett. Frisk och rik, altså de kjenner, har stor inntekt och de har høy forventet levetid. Og så har de høy gjennomsnittsinntekt och de har høy forventet levetid. Och det ser det att när vi var i 1810 så var liksom hela världen här nere. Då hade väl en genomsnittslevealder på jag tror det här då var runt 25 tror jag det var. Och så var det 50 och så var det 75. Så här nere så var ju på 1800-talet så var ju förväntad levetid alltså grovt sett 30 år. Och det var ju vanligt att folk dödade i snitt när de var 25. Så det var ju brutalt tid på många många måter. Och när vi kommer hit upp till 2010 så är vi självklart här uppe. Och många av landa var ju här. Och det är att vi har 80 och kanske 90 år i förväntad levetid. Det är inte så unormalt idag. Men på 1800-talet så var det om inte utänkeligt så i alla fall nästan utänkeligt. Och det här har något med att förstå och tolka datan som består av 200 000 datapunkter. Och bara kom med en CD så är inte det så mycket. Det är när vi gör detta att ting börjar bli intressant. Låt er märke till när var det svarte down eller var det spanska sjuka kom så blev det började att bevega sig och så gick det ett ras ner. Låt er märke till det. Där ser du kosten mig på något sätt tolka det här och förstå det. Jo, det var inte så unaturligt att vi fick ett ras ner här för det var akkurat den tiden spanska sjukan var och svarte döden var. Så att där ser du att det att förstå talen det blir väldigt viktigt. Okej, okay, låt oss gå till fortsätta på kapitel 1 beskrivande statistik. Och vi hade kommit på sida 23. Så låt oss se på ett exempel på sida 23 här nu. Och det här är ett exempel på utvalg och population och låt oss se att hela populationen vår består av 100 personer. Och det är alltså dessa personerna här nu. Och de har, jag vet inte om du kan se det här, det ska blåsa lite upp, men de har alltså en genomsnittshöjd på 66,9 inches. Enheten är inte så väldigt farlig för den diskussionen här.
Men det er jo akkurat, for det er jo et faktum at alle disse har et snitt på 66,9 inches. Det er altså gjennomsnittshøyden for disse 100 personene. Og det er også et faktum, og det er eksakt, at det er 64% av dem er damer og resten menn. Det betyr at det er 64 stykker som er damer og resten er menn. Hvis vi nå gjør et tilfeldig utvalg blant disse 100, la oss si at vi tar ut 10 stykker, og vi tar 10 tilfeldig valgte personer fra disse 100, så kan det være disse personene der. Og så gjør vi analyse på disse 10, i stedet for å gjøre analyse på 100. I stedet for å gjøre analyse på 100, som er hele populasjonen. Og for dette utvalget, som er et håndterbart antall personer, 10 er jo veldig overkommelig, så har de en gjennomsnittshøyde på 69,1, og det er 40% 40% damer. Og nå kan vi sammenligne med fasiten da. Og da ser du da at at det er jo ikke helt likt. Men hvis vi nå har tatt 20, hva har dere forventet da? En gang til. Litt nærmere sannheten. Ja, veldig bra. Helt riktig. Litt nærmere sannheten, det var veldig godt sagt. Og om vi har valgt 50, enda nærmere sannheten. Og om vi hadde valgt 99 personer som utvalget, for det er jo lov. Ekstremt nærmere sannheten. Og hvis vi har valgt alle 100, da har du sannheten. Da har du det virkelige faktum. Ok. Nå går vi på side 24, og nå skal vi begynne å definere en del statistiske størrelser. Noen av dem har dere hørt før, men vi er nødt å definere skikkelig, slik at vi kan henvise til det senere. Og vi må også presentere det i matematiske termer, slik at vi kan regne på det. Og som sagt, da er vi på side 24. 1, 2, statistiske mål. Håper dere ser dette her når tavla tørker. Med en variabel, og så starter vi med 1, 2, 1. Lokaliseringsmål. Og vi har to typer statistiske mål i prinsipp da, som vi skal se på i dette kapitlet. Det ene har noe med lokalisering å gjøre. Altså tyngdepunkt om du vil, sentrum, gjennomsnitt, og det andre har noe med spredning. Så for å få en enkel oversikt, så det her dreier seg om lokalisering, og så går vi på neste kapittel, som kommer litt senere. Neste underkapittel er spredningsmål, altså hvor stor spredning er det. Så la oss starte systematisk og ta det første først, lokaliseringsmål, og definere median. Side 24. Side 24 i kompendiet. Definisjon. La N være en serie eller tall av observasjoner i en ordnet rekkefølge. N er lik serie med tall eller observasjoner i ordnet rekkefølge. Og da er median definert som sagt, dette her er et lokaliseringsmål, og da er den midterste observasjonen forutsatt at n er lik odde, slik at det er en odde, slik at det virkelig er n som er i midten. Hvis det er et like antall, så er de to midterste representerer sentrum, så da tar vi gjennomsnittet av de to.
gjennomsnitt når n er lik like. Og dette her som sagt et lokaliseringsmål, og det skal vi se på snart. La oss starte med et eksempel, for definisjoner veldig ofte abstrakt, og la oss se på et eksempel. Eksempel på median. Vi har følgende tall, en hel rekke i tall som uordnet, bare kommer i en tilfeldig rekkefølge av prosent, og vi skal finne medianen av disse tallene her nå. Det første vi gjør å bare ordne det i stigende rekkefølge, og når vi gjør det, så starter vi her, og så ordner vi det i stigende rekkefølge, og så ser vi at dette her 8 observasjoner. Så disse her, 8 observasjonene her, det altså et like antall. Det betyr at det 2 stykker som representerer midten, og så tar vi snittet av det. Median snittet, for det et odde antall. Og det ene 0,3%, og det andre 1,5%. Og står igjen med 0,9. 2 strek bak og 2 strek foran. Eksempel på median, som et lokaliseringsmål. Hvor sentrum hen, hvor midten, hvor tyngdepunktet. Det et av flere mål som gir en beskrivelse av hvor midten hen. Typetall. Skal vi definere det? Det skal vi se. Får vi sikkert plass til her. La x1, x2, x3 og opp til x-nils være antall observasjoner. Nei, jeg beklager, nå hoppet jeg litt feil. Litt for fort. Typetall først. La n være en serie med tall og observasjoner som før. Og da typetall. Det altså den verdien som forekommer hyppigst. Den verdien som forekommer hyppigst. Ja, og før vi tar et eksempel på det, så har vi faktisk en ny definisjon av gjennomsnitt. Hvor mange av dere visste at gjennomsnitt var definert på den måten der, ligning 1,8 på side 25 i kompendiet? Hvem visste at gjennomsnitt var definert på den måten før? Som visste at sigma, hva det var for noe? Ok, det var ikke så veldig mange, men noen. Det en kompakt måte å si ting på. Så la oss skrive det her. La x1, x2 og opp til x-nils være Nils observasjoner. Da gjennomsnittet definert ved x med en strek over. Det forskjellige notasjoner på det der, men i det kurset her og de fleste andre introduksjonskurs i statistikk, så bruker vi x med en strek over. Det 1 over n ganger summe i er lik 1 til n av xi. Eksempel. Den litt abstrakt, den definisjonen der, så vi får en forståelse av hva det dreier seg om. Vi får se på noen eksempel. Så la oss gå rett på sak i den sammenheng.
Og vi fortsatt på side 25. Finn typetall, median og gjennomsnitt av følgende tall. Vi har 51,6. Vi har 48,7. Vi har 50,3. Og vi har 49,5. Og til slutt 48,9. Løsning A, så tar vi da først typetall. Typetall, og det er definert som det som inntreffer hyppigst. Og hva er hyppigst av disse tallene der? Det er ingen. Du kan også ha sagt at alle er like hyppige. Og da gir det på en måte ikke noen mening, så det her er altså ikke eksisterende. Eksisterer ikke. Ferdig. Så tar vi median. Hva var median definert som igjen? Det var altså den midterste observasjonen, eller snittet av det, avhengig om det var odd eller like. Er det odd eller like her? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det er odd. Og hva da? Da er det midterste observasjonen, ja. Median. Og hva er midterste her da? Så hvis vi tar denne her og ordner dem, for det her står jo, legg merke til følgende, i ordnet versjon. Så det her, vil jeg sette en ring rundt, og sette gjerne en ring rundt i det her i kompendiet deres, for dette er viktig. Og det betyr at den øverste der som vi deler oppgaven, der er vi nødt til å rydde opp dette her og ta de stigende rekkefølge, for da får vi dette. Og da er det veldig enkelt å se hva som er midterste. Slik at dette her, ordet ordnet i definisjonen på median, spiller en viktig rolle. Og når vi har innsett det faktum og gjort den ordningen, den oppryddingen der, da er det her rett frem, og svaret er 49,5. Gjennomsnitt. La oss gjøre det sånn som vi lærte i matematikken i fjor. Og i matematikken i fjor så lærte vi at vi først skal skrive opp den generelle formelen. Og deretter tall. Mange som husker det fra i fjor. Ja, bra. Det er ikke alle som har rekt opp hånda, og det bekymrer vi litt. Men ok, da starter vi med definisjonen som ser litt abstrakt ut, og så skal vi sette inn tall, og da ser vi at jo, den abstrakte definisjonen her, den er faktisk riktig, og den stemmer med intuisjon, i hvert fall så håper jeg at den gjør det. Så, ikke tall først, la oss skrive inn formelen. Først, i er lik 1 til Nils av xi, og er det noen som vet hva det tegnet der er for noe, og hva det heter? Stemmer, det er lik sigma, og det er en gresk bokstav. Den skal vi bruke mye i det kurset her. Vi brukte den litt i mattekurset i fjor, gjorde vi ikke det? Ja. Men jeg prøver å holde lovnaden min om at forkunnskaper i matte er ikke helt nødvendig, men en stor fordel. Derfor så tar vi litt reprise, og jeg håper at det er i orden. Og nå har vi satt inn dette her, og det her betyr jo hva er Nils i vårt tilfelle.
1, 2, 3, 4, 5. N er lik 5. Så det vi kan gjøre her da, det å sette inn 1 over. Og så setter jeg en diger parentes. Og da kan vi summe under, ja, vi kan gjøre det et mellomsteg faktisk. X1 pluss X2 pluss X3 pluss X4 pluss X5. For det her betyr også at dette er en indeks i. La oss skrive det eksplisitt. Indeks. Ok, det da at i et godt valg. Så det å komme på gode notasjoner i matematikk og statistikk er faktisk ganske hensiktsmessig og lurt. Indeksen i, den skal løpe fra 1 opp til Nils, i dette tilfellet 5. Og da skal x-en som observasjoner summeres fra x1, x2, x3, x4 og x5. Og hva er vår x1? Kan det for eksempel ha vært? Men her betyr ikke rekkefølgen noe, da, for det er at 7 pluss 3 er samme som 3 pluss 7. Det husker vi fra matta, ikke sant? At 7 pluss 3, det er samme som 3 pluss 7. Så når du plusser sammen tall, så betyr ikke rekkefølgen noe. Derfor kan vi velge som vi vil, at vi for eksempel kaller den her for x1, den for x2, det her observasjon 3, observasjon 4, observasjon 5. Og nå ser dere at vi kan få lov å komme med tallene våre. Og da får vi en femtedel av 51,6 pluss 48,7 pluss 50,3 pluss 49,5 pluss 48,9 parentes slutt er lik. Dette er en av de tingene jeg forventer at dere kan i forhold til kalkulator. Så denne av dere som ikke har kalk i, skaff dere en kalkulator som dere kan håndtere og kan bruke. For nå kommer tallet, kalkis. Og så setter vi inn tall her, og da får vi 49,8. To strek foran, to strek bak. Så dette her er egentlig tre mål som sier noe om midta, tyngdepunktet eller snittet. Så dette her har noe med lokaliseringsmål å gjøre. Alle disse tre her har noe med lokaliseringen å gjøre. Hvor er det du befinner deg i verden? Og det er ikke bare gjennomsnittet som er et mål for lokalisering. Det er også flere andre størrelser. Og nå kjenner vi minst T3. Så går vi på side 26 i kompendiet og ser på følgende figurer. Det her er da et kontinuerlig tilfelle som vi kommer til senere, men det er likevel illustrativt, så jeg valgte å ta det med. Det her kan være, hvis du har her for eksempel, hvis du har her, det kan være sånn som dette. Skal vi se. Kan jeg viske ut her? Så hvis det visker ut for tidlig, så kan dere bare gå på YouTube i kveld og sjekke hva det var. Det er veldig viktig å få en formening om hva som er på aksene, jamfør den der videoen som vi så fra Hans Røsling. Det er viktig at vi har en formening om at på x-aksen, hva som var der. På den videoen vi så. Inntekt, ja. Riktig. Bra. Slik at vi vet hva som er der. Hva som var på y-aksen? Forventet levetid. For at vi skal forstå hva dette dreier seg om,
Och så lägger ni en graf så vill jag säga att det första du då måste orientera dig i förhåll till K är på axeln. Och låt oss ta här har jag inte skrivit något för det kan vara vad som helst, men låt oss bara ta ett exempel bara för att förstå vad det här typiskt kan vara. Låt oss se att det här är för exempel lönna jag är bedrift. Ja, för exempel du jobbar i Glamox i Molde för exempel och så är det här lönna. Och så låt oss se att här tjänar du 200 000 i året. Här tjänar du 400 000 i året och här tjänar du 600 000 i året. 600 000. Tänk att här är det kronor, alltså nok och lön som är på x-axeln. Och låt oss se att här då att det är ett antal personer. Och så låt oss se att det här är 10 och här är 20 och här är 30. Bara för att ta ett tal. Låt oss se att det är väldigt få så känner bara 200 000. Låt oss se att det är bara 5 stycken. Och så 250 000, det är, låt oss se att det är 15. Och 400 000 så är det lite mer. Då är det 22. Och så på här är det väl 500 000 så är det ja, låt oss se att det är cirka där. Och så toppledelsen tjänar 600 000 och där är det bara 3 stycken som gör. Så då har vi nästan en sån kurva som detta, omtrent. Så detta här kan bara vara ett exempel på en kurva och vad som typiskt kan vara på axeln. Men det är inte så väldigt viktigt i förhållande till denna diskussion. För oavsett vad det här drejer sig om, oavsett vad som är på axeln, så är det fortsatt så att de har en viss form. Och i förhållande till diskussionen här så ska vi finna att dersom denna fördelning här, som i detta tillfälle riktigt nog är kontinuerlig, men här är det egentligen hackigt då och diskret. Men låt oss inte komplicera diskussionen med det. Men dersom den här är symmetrisk så ser vi att typetal, median och genomsnitt är sammanfallande. Så skriv det gärna på denna figuren, sammanfallande. Det är väldigt lurt. Sammanfallande. Hvis vi ser på nästa figur, figur B, så ser den sån ut. Det är en sån kamelpuckelform. Där ser vi att de är icke sammanfallande och det vill jag faktiskt att ni spenderar på dere och skriver här icke sammanfallande. Och hvis vi går på dem nästa så vill jag se att den här och så C och D, Klaus och David figuren, den fördelningen där eller grafen där är asymmetrisk. Så skriv som en parentes här. Skriv gärna något sånt att den här på A den är symmetrisk. Symmetrisk. Det kan vi göra på uppgave figur A. Och så skriver du på C och D att de är asymmetrisk. Så A är symmetrisk. Figur A är symmetrisk och Klaus och David är asymmetrisk. Och då är frågan till mitt till er. Figur Björnar, är den symmetrisk eller asymmetrisk eller ingen av delarna? Ja, helt rätt. Björnar är symmetrisk. Och den är symmetrisk om mitten. Så att vi har den akkurat på mitten här, så är den lik på bägge sidor av mitten. Så den är symmetrisk. Så det betyder alltså att själv om grafen är symmetrisk så behöver vi inte de tre lokaliseringsmålen att vara sammanfallande. Vi kan finna motexempel på det med den kamelpuckel-exemplet.
Så du ser at de tre forskjellige størrelsene som vi har nå definert, som er som sier noe om lokaliseringen til observasjoner som vi gjør, som like, kan godt være observasjoner, betyr liksom antall personer som har lønn og sånne ting. Det kan være så. Det behøver ikke være observasjoner i naturen, skal jeg si. Det kan være i forbindelse med økonomi eller logistikk eller hva som helst. Så ser vi at det er flere måter å angi tyngdepunktet på. Og det er ikke bestandig at lokaliseringen og lokaliseringsmålet er det sammenfallende for de tre vi har definert så langt i kurset. Det neste vi skal se på er spredningsmål. Og da kan dere, før vi starter på det, så vil jeg gå tilbake igjen til figuren. Og jeg vil avslutte timen med å se om vi liksom har en intuisjon på hva spredning er for noe. Og la oss se på et eksempel her. Bare en veldig enkel prinsippgraf. La oss si at vi har følgende to symmetriske fordelinger. En fordeling som går sånn. Og så en fordeling som går sånn som dette her. Litt usikker på om dere ser dette. Men det er meningen at de skal være symmetriske begge to om midtlinja. Uten å regne på det her, uten å ha definert hva vi mener med spredningsmål, så har jeg lyst til å spørre spørsmålet, hvilken av disse to grafene, den grønne eller den hvite, har størst spredning? Med andre ord, hvilken av de to grafene har størst usikkerhet? Den grønne. Det er riktig. Da foreslår jeg følgende, at jeg legger ut det her på YouTube i kveld. Kan dere sjekke det? Så fortsetter vi med spredningsmål i morgen, og i morgen har vi 4 timer, for det er jo ingen øvinger denne uka her. Så vi har 4 timer i morgen, og så ses vi da.